Ja, med at vi fikk en alarm på turboen den morgen forbindelse med noe vaktbytte. Og dere gikk seg til det og fortsatte å kjøre dagen etter. Det kom en ny alarm, og da ble vi nå oppringt. Og Fellekjøpet Steinkjer, som har fått en telefon fra Tyskland om at det var noe galt med traktoren, og at vi måtte komme inn når det kom deler, for de har sendt opp våre deler og skjemaet de skulle feilsøke. Og da gikk det fredag, dere så vi var i gang. Mandag så var delene på Steinkjer og ble oppringt klokka 9 om å komme nedover. Og klokka 10 var vi der, og klokka 2 ble de oppringt igjen, og var bare å begynne på. Så de bytta turbo, og vi har kun bortheft med turbobytte. Ikke noe feilsøking eller noen ting, det var gjort via nettet. Så for oss som kjører døgnet rundt, da, så er det en kjempefordel å kunne oppleve en sånn service som vi gjerne på Fellekjøpet Steinkjer i hvert fall, ja. Ja, det er første gangen vi har fått en sånn ekspertalarm på verkstedet på Steinkjer. Og det er enkelt forklart et varsel fra John Deere om at nå er noe på gang med maskinen som gjør at den kan få en driftsstans, men vi får reparert det før det skjer.